Okay. Seems to work. Skal vi se, ja, det virker. Skal vi se noe? Så vi begynte forrige gang så vidt med produksjonsprosessen, og så hadde jo han gjesteforeleseren. Så gikk det greit med øvelsene. Fint. Så nå i dag da, så skal jeg ta oss og gå gjennom den manuelle biten av produksjonsprosessen, som vi har gjort før, sant? Først manuelt, og så etterpå gjør vi det i SAP. Så nå i dag så er det jo den manuelle biten av produksjonsprosessen og, i hovedsak. Og så neste gang så gjør vi det i SAP. Og så er det vel... Ja, da er det to ganger, da er det nesten slutt, da er det bare en gang igjen, og da gjør vi kapittel 6, integrerte prosesser, men det er ikke noe nytt i det. I det kapitlet, så det er nærmest, når vi er ferdig med produksjon, da har vi vært igjennom alle elementene, så setter vi de litt sammen på litt ulike måter. I det siste kapitlet, integrere de. Okay. Hva var det for noe som skjedde sist? Da tok vi oss og så, ok, det firmaet som vi har brukt som eksempel, det var bare kjøpt og selte ting. Men nå skulle de begynne å produsere ting også. Og da begynte vi å snakke om, ok, vi må jo produsere noe, vi hadde lyst til å produsere noe rullebrett. Og da snakket vi, ok, hva skal vi produsere? Og da viste vi en sånn tegning som det her, som er en sånn såkalt ingeniørtegning, da, eller en hadde typisk en tegning i et eller annet dataprogram, da, og da viser de jo hva du har tenkt å produsere med alle delene. Og det er jo fint å ha, så kan du sitte og fintegne og designe det, så det blir helt perfekt. Og når du er ferdig med det, så tar du da, så lager du en liste over alle komponentene som er med i rullebrettet. Sant? Så her, i det eksempelet, så står det jo at det er standard skateboard øverst, og det er en del, part, og så er det et nummer, så et internt nummer som vi bruker i vår bedrift, STS-B2000, standard skateboard, et eller annet, 2000. Og så er det komponentene det består av. Locknut, det er navnet på den, og så kommer det også et part number, nut 150. Og så hvor mange er det av denne bolten, eller nøttemutter da, hvor mange muttere trenger vi for oss å lage ett standard skateboard. 8 står det her. Så kommer det en bolt, en skrue som vi trenger, også med navn, delenummer, antall, 8, package box, vi må pakke det inn i nå før det sender gårde, så vi trenger en eske til det, delenummer, antall 1, label, en merkelapp som vi skal klistre på, har også sitt, sitt delenummer, og antall 1, tape, grip tape, det er kanskje på brettet, ikke sikkert, eller rundt pakken. Det er i hvert fall dele nummer 1. Riser pad, det er den som er under brettet, det er myke klossene, ikke det da? Som gjør at du kan svinge med det. Dele nummer, og to stykker trenger du, ja, en for hvert hjulsett. Standard deck, så det er brettet. Dele nummer, ett av det. Standard truck assembly, det er jo alle hjulene og hvordan de er skrudd sammen med noen skruer og kulelager og så videre. Dele nummer, to av de. Så for det her så trenger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 til 16, 24 ulike deler. For ett skateboard. Så kunne vi jo sette sammen og produsere det. Men det som også, det som en kunde gjort da, det er at nå ser en jo, ok,
kunne tenkt seg at okay, flere av disse elementene her, de kan jo igjen være, bestå av nye element. Så det her er typisk, derfor står det single level her. Vi har et rullebrett, det består av de hovedkomponentene, men selvfølgelig så kan det være at de består av nye komponenter. Og hvis den har det sånn da, så kalles det da multilevel, som er selvfølgelig, i hvert fall det vanligste. Så her kunne vi vise det da med standard truck assembly. Så vi så ut ifra tegninger som var foran, så kunne vi se, ok, hva er det denne her som inngår i den? Jo, det er et hjul med eget delenummer og antall. Kulelager med delenummer og antall. Også den basen som det skrus fast i med delenummer og antall. Og sånn kunne det jo fortsatt. Så i boka så står det jo for eksempel for et fly som har, jeg vet ikke om det var 30 000 deler eller noe sånt. Nei, det var enda mer. Det var millioner var det. Boeing. Et fly da. Så det er jo klart at å holde rede på alle de delene, bare vite hvilke deler som inngår, det er en utrolig stor utfordring i seg selv. Men så skal du kjøpe inn det her. Skal du finne leverandører til hver type del. Og så videre. Så det er ekstremt krevende. Og spesielt i flybransjen, for der kreves det dokumentasjon, ikke bare av delen, men hvor du har kjøpt den fra, og ikke nok med det, men du krever også hvor de har fått sine råvarer fra, og sine helt til du kommer ned til råvarene, til selve metallet, hvem som har lagd metallet. Så de må ha hele verdikjeden, dokumentere det når det gjelder fly. Rullebrett er det nok ikke noen som bryr seg så mye, det er bare de som skal lage det. Ja. Ok, så da tenkte jeg, dette er jo greit å se da, så vi hadde jo, da kunne vi se for eksempel i SAP, så må de jo beskreve det som vi holdt på med, når vi hadde ikke akkurat rullebrett da, men hva vi hadde for noe. Noen som husker hva vi, når dere logget på i SAP og solgte og kjøpte noe? Sykler var det, ja. Nå skal vi ta og se om de har noen del, hvordan de har, så skal dere gjøre det samme i øvelsen da, det er bare å trykke seg frem, så kan du hente ut den der lista da, så kan du ta den inn i Excel for eksempel, og SAP har nesten overalt, kan du ta og hente informasjon ut av ERP-systemet, så det er jo veldig nyttig ofte da. Så logger vi på, og så har jeg laget det, synes jeg så på den her da. Nå må vi se hva som står her. Jeg legger ut sånn her, selvfølgelig i øvelsen, det er ikke sagt hva dere skal gjøre. Men dette er jo noe jeg skal gjøre, jeg skal bare sjekke denne bill of material. Og i våre sammenheng så har det med produksjon å gjøre, så jeg går inn på production. Og skal vi gjette hva det kan være her. Vi skal se på produktet ditt. Ser dere hva som står der? Her, material forecast, demand management, long term plan. Ja, det har med planlegging å gjøre, men nå skal jeg bare se på hvilke deler som inngår i produktet mitt. Så hva er det for noe det? Hvordan beskriver vi produktene våre? Ja. Masterdata. Så vi går inn på masterdata, og hvis du ser nedover her da, så står det bills of material. Ok, så her må vi beskrive, og hvis vi nå kaster et blikk på det, så står det noe under her, work centers. Det nevnte jeg forrige gang, det er en del av masterdata. Routings, det kan vi se på senere. Så det er en del av masterdata. Bills of material. Så går vi inn på, det er mange menyer her da, hvor du kan rapportere og styre, men vi går inn på bill of material. Så ser vi på material boom. Så tar vi display. Og da er det spørsmål, hva skal vi vise? Og da var det en rann sykkel som vi hadde, og den heter, hvis det var DXTR, det var en offroad-sykkel som hadde den koden her. Kunne slå det opp, men altså søkte etter det, men vi husker det, eller jeg gir ut nummeret på det. Og hvor er det her? Det er i Dallas. Og bill of material usage. Se hva det er for noe. Nei, det står ikke her. Det er bare en på begge, så.
Og da kan vi se item overview. Ok, så det var ikke så veldig fin. Her kommer det opp en liste da, i hvert fall. Så når vi vet hva vi ser etter, så kan vi gå inn her og så se. Ok, her er det sykkelen. Touring bike, black. Det er i Dallas. Materialer. Item, så står det 10, 20, 30, opp til 100. Hvorfor har de ikke nummerert dem 1, 2, 3 oppover? Hvorfor står det 10, 20? Det er irriterende. Det er akkurat, så ofte så ser du sånn, for at de vet at det kommer sikkert noen som skal inn med noe lurig her, så da er det greit å ha litt rom da, sånn at nummereringen ikke blir helt, sånn at du kommer plutselig 1, og så 11 her da. Så det er komponentnummer her, og så er det beskrivelsen. Wheel assembly, antall. Så her er det et hjul. Hjul da, man har to hjul på en sykkel. Og det er each, så det er ikke noe liter eller noe, det er stykk per stykk. Og hvor lenge er gyldig? Helt til år 9999, så det er en stund. Og så er det en del data som vi ikke vet hva det betyr. Så de har hjul, og så har de ramme, en ramme. Så dette kunne vi ha tegnet grafisk også, selvfølgelig. Skal vi se om jeg tok med det her. Tror det var den som har to, så nå kan se på item, så kan vi gå inn på den, en item, og så bra å se hva det er, antall to av den, her står det mer beskrivelse av det hjulet da, og hva det er for noe og så videre. Vi ser om det var noe spesielt vi skulle merke oss. Det er spørsmålet om de har... Nå har vi jo... det spørs om de bare kjøper inn ett hjul, og de, ikke, de selv har ikke... De bare kjøper inn hele hjulet, så de har ikke finere beskrivelser av det. Ser ikke det sånn, ser, sånn men det om den er produsert her, det ser ikke jeg utifra det her da. Det som jeg ser at det inngår i den sykkelen at det er ett hjul, så jeg antar at ja, hvor den kommer ifra, det vet jeg ikke, kunne vært en egen produksjon av hjul da, men det er selvfølgelig, når vi setter opp produksjonsplan, så vil jo det stå da. Så det ville blitt vist, når du holdt på med produksjonsplanleggingen, så ville det jo bli vist. Men her er det jo bare å vise delene. Så hvis det hadde vært flere deler involvert, så ville det jo blitt vist. Men skal vi se om jeg hadde... for nå så jeg... Det var jo bra spørsmål, det var neste punkt. Det var multilevel, for nå gikk jeg inn på single level, og så bare på ett nivå. Skal vi se nå, det er en stund som jeg gjorde det her. Så får vi opp den. Vel, continue. Ja, det var bare ett item der. Nå må vi se. Hvis det er vel der. Da får du... Og da
beep, bam, boop, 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 production, required quantity. Ok. Nå kom jeg inn på den, så var jeg takket ned. Skal vi se, jeg gjør det en gang til. For her nå tar vi et av de her som her er det, tar den første her da, så går jeg bort på den assembly her, står det vel? Assembly. Så dobbeltklikker på den. Da kommer det opp. Åja, her er det jo, det står litt mer om det, detaljer, men det står ikke så mye, men jeg tar på continue her. Så går han inn, og da viser han mange flere detaljer. Sant? For det er hjul igjen. Så det var flere. Nivå? Jo, det er det helt sikkert. Men jeg har ikke brukt det sånn at jeg vet. Det er utrolig mange. Du kan vise det grafisk og alt mulig rart. Så det i øvelsen så skal dere vise det grafisk blant annet. Og det er masse sånn rapportmuligheter. Det er nærmest uendelig. Så, Jeg tror ikke vi spurte om at det som vi har brukt, det ser vi en gang om det er underliggende nivå. Å ja. Akkurat. Ja. Nei, men det er veldig bra det, og det er klart at det kan en ønske. Nå er jo sånn at det her systemet, vi får jo et sånt system som er satt opp, og da setter de opp alt etter boka da. Men hvis du hadde vært bruker av systemet, så ville du typisk gått inn og så konfigurert opp sånn en snarvei inn til bare det du har lyst til å se. Og da kunne det typisk være det første du ser, er oversikten over hele produktet. Så det er veldig lett å endre menyen sånn at bare det kommer opp. Men for oss så vil du liksom få hele, danne oss hele bildet da, så jeg har ikke endret på noe her, og bare la det være helt standard. Og uansett hvor du kommer, så vil, selv om de har skreddersitt sitt brukergjensesnitt, så ligger det lenger nede, så ligger alle standardmenyene. Så hvis du kan standardmenyen, så kommer det alltid frem. Men de skreddersyr det alltid, så hvis du går bort til de som sitter her borte på økonomi, og holder på med SAP Human Resources, så har de plukket ut en 2-3 menyer de sitter med, for eksempel. Nei, så her, så det er helt sikkert mulig å se mye rart her da. Skal vi se. Nå kan vi gå opp igjen, så det var mulig å komme seg nedover her. Jeg måtte bare huske ikke akkurat hvor det var. Det er den som var der. Så vi hadde gått inn her, Material Boom. Der og så, hvis jeg nå tar den sammen igjen, er Material Boom in the Create, Change, Display. Se på de andre her, Plant Assignment, hvor skal han høre til den, og så Assignment of Materialer, Build of Material Gruppe, Multilevel, skal vi se hva det er for noe, Build of Material Browser. Da kommer det opp noe her som er beskrivelsen, og det start the material, build of material browser. Create set, den skal vi se, veldig inn i min. Nå begynner jeg bom. Kanskje kikk videre i den her da. Jeg må gå inn og ta kanskje sette noe, det gjorde jeg ikke sist. Nei, jeg må sjekke det. Vi ser Dallas. Plant, required quantity 1, ja. Og så, hva er det klokka her nå? Litt, kanskje jeg har production, master data, begynnelse material,
reporting. Ok, boom. Material boom. En multilevel bom. Ok. Record quantity 1. Det er... Skal vi se hvor mange vi har. Skal vi se, det var Production General, men jeg tror det var den. Så her kan vi gå inn og se på en multilevel bomb. Så her får du sikkert typisk opp en tilsvarende. Jeg vet ikke om det er så som ligner. I hvert fall her så er det... Her så står det ulike nivåer, explosion level 1. Og så hvis vi hadde tegnet det da, så vet vi at det her var på første linja. Så her så er den delt opp da. Så her er det... Component number curing aluminium wheel, og det er hjulet. Da står det 2, så alt det her tilhører det hjulet. Curing tire, curing tube, altså dekke og slange og så videre. Så kommer neste komponent som er ramma, den har ikke bygd, den har ikke noe videre nivå, så videre. Så her så ser vi det er en 2-nivå struktur, den går ikke lenger ned. Så du ville tatt opp den der, og da vil du se det. Og her skal du vel kunne vise deg grafisk, hvis du ikke må inn i enda en meny da, det er så... skal vi se. Vi kan velge en, la oss si ta det her da. Tire kanskje, velge den linja der. Where used. Så kan du klikke her så får du se hvor blir det her hjulet brukt da. Så det blir brukt i den sykkelen her og i en annen sykkel også. Eller hva jeg gikk inn på egentlig, skal vi se. Jeg gikk inn på dekket. Gikk inn på noe, la oss se på hjulet. Se hvor det blir brukt. Og det blir brukt i tre ulike sykler. Det er den med, og det er den samme sykkelen, bare ulike farger. Det er svart, rød og grønn, eller hva da. Så det er et hav av muligheter her for å sitte og finne ut ting vi, som vi kunne gjøre da. Så det som jeg vil be dere gjøre da, det er å bare gå inn her, og så har jeg gjort en sånn strukturert, så vi bare plukker ut noen ting. Så vi ser at vi kan få det ut. Og liste det, og så kan vi trekke det ut til... Excel, skal vi se om vi har en grafisk visning her, var det den kanskje? Nei, la oss se om det er grafisk visning, gå til OK, gå til kanskje gå tilbake, takk først. Skal vi se, gå til graph. Hvorfor? Det vil jeg vise med en grafisk visning da, men explode mynter det med boom initial screen. Display initial screen, ok, gå på den. Her da, gå til nå. Som jeg velger noe er riktig, det var det da. Ok, display, variable list, noe sånt da. Da kan vi få opp en beskrivelse sånn som det. Og da får vi opp, det er den egentlig samme beskrivelsen vi ser, det har den nivåstrukturen. Så det er akkurat likedan for eksempel i Microsoft Navision, at når du skal liste opp en sånn liste med ting, så står det 1, og så kommer alle som er, hvis det er nivå 2 her, hvis det har vært nivå 3, så vil du få det i lang liste. Så kommer neste komponent, og hvis den her har ikke flere nivåer, da, så nå ser vi bare denne lista på en litt annen måte. Nå skulle det gå an å velge graphic, ja, finally. Og da kan du få ut en grafisk presentasjon. Og jeg synes ikke de er så pene, for de blir så store, da, men det går helt sikkert an å stille inn det her. Sånn, så her er det ulike, hvis jeg klikker, eller hjørnet her nede da, så
Men du kan dra styret, men det blir så smått, så du får ikke, men du kan gå inn på hver eneste lille ting her, så kan du se bortover, så her kan vi, zoomer litt zoom inn. Og du kan skrive det ut på en plotter og så videre da, så det er masse muligheter her du kan generere. Så her vil du se at det står en Turing Wheel Assembly, og så kommer alt hva det hjulet består av, og da står det nummer og antall og alt mulig her da. Så så det er mange valgmuligheter her, og du kan også kjøre sånn at du sammenligner, hvis du har to produkter som er nesten helt like, så kan du sammenligne to sånne bill of materials og få lista ut det som er forskjellig fra hverandre og så videre. Så det kan vi kanskje også se litt på etter hvert, men jeg skal ikke bruke alt for mye tid på det nå. Så i øvelsen så vil jeg be dere gå inn her da, og så se litt på en sånn bill of material, og så se på noen helt konkrete, en helt konkret sånn bill of material. Bare for å se, ok, så kan vi også bare ta, trykke på en knapp, så får vi det ut, ut på en komma, så en sånn fil, så gjør at du kan ta det rett inn i Excel. Så da kan du sitte i Excel og leke deg med det. Det som er litt verre, det er hvis du vil gjøre det motsatt vei da, hvis du har tatt det ut i Excel, sitter og leker med det, så har du lyst til å få det inn igjen i SAP etter at du har modifisert på det. Men det er ikke like enkelt, for da må du jo inn i masterdataen i SAP og endre ting da. Det går jo an det også, men det må du ha gjerne et program, eller du må gjøre det selv. Så typisk gjør du det selv, eller det kunne vært et program også å gjøre det da, men det, det er litt verre, så det gjør ikke vi. Ok, så vi hadde bill of material, så da vet vi hva vi skal lage for nå. En annen sånn del av masterdataen er det work center, så det er et sted i fabrikken hvor arbeid utføres. Så da kan du gjøre en eller flere ting i hver eneste arbeidsstasjon. Så vi så så vidt på det forrige gang at vi hadde tre arbeidsstasjoner langs det samlebåndet som vi så på. Så vi hadde et sånn samlebånd, så det var en veldig klassisk, og så hadde vi hver 200 her, og så 230 og 300. Og så er det jo noen som står her da og jobber med det, så de står på den arbeidsstasjonen og jobber med det, og her med de. Og så da har vi en beskrivelse av hvor ting foregår i fabrikken og hva de skal gjøre på det stedet. Så her er en del av forretningsprosessen, så her er noen aktiviteter i forretningsprosessen, sant? Material staging, finne frem delene, skru de sammen, pakke de. Ja, og det var jo en del av noe, ja, det som var den her workstation, arbeidsstasjonen, en del av produksjonslokalet, shop floor. Så det var arbeidsstasjonene. Og så har vi i tillegg lagre og kontor i tillegg i et sånn typisk bedrift. Og så når vi har skrevet da arbeidssenteret og vi har materiallisten og sånn, så lager vi en sånn product routing. Hva er rekkefølgen disse her blir skrudd sammen på? Og da beskriver vi hvilken arbeidsstasjon og tiden som trengs, og materialene og delene som trengs for å lage. Så det er i produksjonsplanleggingen. Så la oss se på en sånn, her står også i boka da, en sånn planlegging av produksjonen. Så da hadde vi jo de tre staging, work center 200, assembly work center 230 og packaging work center 300. Og da skal vi planlegge hvordan vi skal skru sammen det her rullebrettet da, production of standard skateboard. Og da ser vi, hadde vi akkurat sånn som vi så i SAP, så står det 10, 20, 30 nedover, så den bare overalt hvor du kommer i alle de her systemene, så står det ikke 1, 2, 3, men det står 10, 20, 30.
for at du skal kunne putte inn noe. Og så står det på det arbeidssenteret her. Når du sitter og planlegger det, så legger du inn det her. Hvis du hadde jobbet i en bedrift, så for å planlegge det, så måtte du lagt inn det her. Så da legger du inn hvordan worksenter skal operasjon 10 være på, og hvor lang tid skal de bruke på den. Jo, de skal bruke 5 minutter, og det er stage material. Og det er han som står og gjør det her da. Han skal plukke frem bolts, nøtts, altså skruer, mutter, alle de delene vi så. Og så legger de opp på rullebrettet her. Og det har han 5 minutter på seg til å gjøre da. Og det står senere hvor mange han skal legge på. Og så kom på neste workcenter, 230, den i midten. Da står det hva han skal gjøre. Han har 6 minutter på seg. Han skal skru sammen rullebrettet. Og så har han de delene som trengs. De kommer jo. Og så er det packing. Siste de skal pakke det. Og da har vi 1 minutt bare på å sjekke virker det. For 1 minutt på det til initial inspection. Og så tar du også pakket inn i den eska. Samme arbeidsstasjon. Og final inspection, ser at boksen ser fin ut. Og så siste, move to storage, 5 minutter. Så grunnen til at det varierer litt minutter, det er for at det er et visst antall. Her er det da, skal vi se. Så sånn driver du produksjonsplanlegging da, og så setter opp en sånn plan. Og når vi skal gjøre det her da, så er det sånn at vi må forenkle litt selvfølgelig, for at det er ganske komplekst hvis vi skal gjøre det skikkelig da. Så produksjonskapasiteten, hvor mye klarer du å produsere, så du teller bare antall rullebrett du klarer i timen for eksempel, per enhet, tidsenhet. Og det er den samlede kapasiteten til arbeidsstasjonene. Så figur 5.4 på side 104. Og denne hadde jeg ikke det. Den her. Her står det at det viser rutinga for standard skateboarden første og siste tiden i minutter er for 50 rullebrett og de andre for 1 brett. Så man skal produsere 50 rullebrett, som det står her. Og da må man, for den første og siste tiden her, man bruker 5 minutter på å hive frem bolter og deler og sånn for 50 rullebrett. Og så er det her tiden jeg bruker per rullebrett nedover. Og så den siste da er også for alle 50 rullebrettene for å kjøre de over til ferdigvarelagret. Så da har vi han bruker 5 minutter for å hente de 50, og så bruker han 6 minutter på å skru det sammen per brett, så du måtte gange med 50, sant, for å få totaltida. Den må ganges med 50 for å få totaltida, den og den, så legger du til den. Så da får du totaltida det tar å produsere 50 rullebrett. Ja. Det kunne vi regne ut da, produksjonskapasiteten for SSB, hvis han tar det for en time, det stod kanskje i boka at det var for en time, eller for en, skal vi se, er det noen som har, står det for en time? 50 barnbær. Nei, hva får vi produksjonskapasiteten til å bli her? Hvordan skulle vi regne den ut? Vi summerer opp tida her, og vi vet at det er 50 rullebrett. 50 ganger 50 ganger 6, 300, ja, ble det 5 timer, regner du ut? Eller? Vi hadde 50 rullebrett, sant, så vi skulle produsere, så det var 6 minutter per stykk, for den ene der. 6, 300 minutter, blir det? Ja, det blir kanskje. 6 ganger 10 er 60, det er 1 time. Men hvorfor ganger du med? Nei, det var 6 minutter på 1 rullebrett, og hvis du tar 6 ganger 10, da får du jo 60, som er 1. Det blir jo da 60 minutter. Ja,
hvorfor regner det motsatt? Ja, tida er riktig, og så ja, akkurat, så du får hvor mange fikk du til sammen da? Du tok? Jeg prøvde bare å hjelpe litt på tida her. Ja. Ja, det blir fem, det blir, ja, for jeg bare fikk 300 minutter, og så deler det på fem timer. Ok. Vi hadde altså seks minutter per stykk, og jeg ganget med 50, så fikk jeg 300. Og det er minutt, og så deler jeg det da på deler på 60. Fantastisk. Det stemte jo. Det er veldig bra. Og det neste da? 5 minutter. Vi hadde først hadde vi 5 minutter øverst. 5 minutter, eller egentlig så regner jeg det samme med minutter, for vi har 5 minutter pluss 3 minutter. Egentlig er det ikke vits å gjøre det om til timer før vi var ferdige da. For at vi har 5 minutter for alle 50, og så hadde vi 300 minutter, og så er vi 50 minutter, 50 minutter, 50 minutter og 5 minutter. Så hvis jeg bare ser på det der, så blir det først, hvor mange minutter var det? 5 minutter. Pluss, og så sier jeg at det var 6, så ble det jo 300 for alle. Og så på neste ble det 50 for den første eneren, for det var 50 brett. Og så på den andre eneren også pluss 50, og den siste eneren pluss 50, og den siste pluss 5, 460. Delt på 60 for timer. Nei, slo jeg på feil. Hvor mye hadde jeg? 400, så hvor mye hadde jeg? Var det 500? 460. Delt på 60. 7,66. Timer for oss å skru sammen 50 rullebrett. Sju timer, en dag. Ja. Så det er cirka en arbeidsdag det, for oss å skru sammen 50 rullebrett. Hva det egentlig styrte med her? Nei, det var det som forvirret at du regnet det ut på en annen måte. Så, så det kunne vi regne ut da. Hvor mye vi klarer å produsere på gitt tid på en dag. Og da kunne vi finne at vi brukte 7,66 timer for å produsere 50 rullebrett. Og for å gjøre det så kunne vi jo da, når vi vet det her, så kunne vi finne når må vi ha råmateriale, hvor mye må vi ha da. Så før du trenger 50 om dagen, så kan du regne ut basert på bill og material, hvor mye du trenger for å så forsyne produksjonen. Og vi antar her da, vi forenkler litt, at det alltid er tilgjengelig råmateriale da, vi har alltid nok. Så nå så antar vi at vi har på delevarelagret nok deler, og at de har høy kvalitet, det er ikke noe scrapper, når alle virker helt fint når vi tar de og skrur de, så det er ikke noe tull. Så vi bare antar at alt går helt etter plan her nå. Alt virker ved produksjonsprosessen, antar oss å være god, det er ingen feil eller det svinn, så i virkeligheten må vi jo ta hensyn til det. Ja, så da antall skateboard per tidsenhet, da kan vi sette opp ja, det var det jeg gjorde. Jeg regnet det ut her. Oi, 7,66 timer. Hva? Ja, det var jo det. Det var bra at du snudde. Det var liksom ikke sånn at det regnet ut. Jeg husker bare et eller annet. Jeg tenkte, hva var det nå som skjedde? Og så
Men det stemte jo helt fint, så det var veldig bra. Jeg satt og tenkte på de minuttene og det her da, men. Så vi klarer altså da, hvis vi tar og deler da 50 delt på det, så får vi 6,5 brett i timen. Ok, men den viktige figuren da, det den her, så den kan vi ta oss og skrive på tavla, for den må vi huske hvordan er det vi går frem nå for oss å kjøre produksjonsprosessen. Og da er det, skal vi se. Ja, nå er klokka akkurat 11, så jeg tror det passer bra egentlig å ta en pause der. Så tegner vi den opp etterpå, så skal vi kjøre igjennom en sånn enkel utfylling. Ja.